si velkommen til ny video. Jeg vil bare si beklager for akustikken her. Jeg vet ikke om det høres på kamera, men det ekker litt her. Det er ikke det man sier. Det er litt ekko her, var det jeg skulle si. Så jeg beklager for det, men jeg sitter på kjøkkenet, så det er derfor. I denne videoen her så skal vi gjøre noe litt gøy, skjønner dere. For cirka en time siden så spurte jeg dere om dere kunne skrive ned deres YouTube-kanaler sånn at jeg kunne sjekke det ut. Og vi har hittet 200 kommentarer på en time, så det er jo veldig bra jobba dere. Jeg tenker at jeg finner sånn 10 stykker av dere, og så kommer jeg til å fortsette med det her, fordi det her er noe veldig mange har spurt om jeg kan gjøre, for det er mange svenske YouTuberer som gjør det her, men jeg har ikke sett noen gjøre det i Norge enda hvertfall. Så, yes, let's just jump rett into it! For en kul banner, den var fin, litt sånn marmoraktig. Vi tar siste videoen din, vi. For en fin video, jeg fikk skikkelig sånn feeling, sånn feriefeeling av den sangen der. Bra sangvalg, du var kjempesøt. Så tenkte jeg at jeg skulle sjekke ut en jente som heter Line Våge Tengesdal. Greia er at jeg husker ansiktet hennes, fordi at hun har vært på et meetup hvertfall. Om jeg ikke husker feil, så er hun her fra Stavanger. Her vet du, 345 abonnenter og greier. Da ser vi siste videoen hennes, var vi. Det var så søtt etui. Det er mye reisevlogger ute og går her. Det er jo ferie, så det er kanskje ikke så rart. Snakkes Norge, 5 timer i fri next, du smiler. Hun var fra Stavanger, vet du, ja da! Å, den var fet, den sangen. Kan du skrive hva den heter? Er det kleint at jeg sitter sånn og danser? Det er litt kleint. Så dere utsikter, så vi ser liksom rett ned på bassenget. Og så har vi sjøen rett under. Fy faen! Fy faen! Det er så dårlig på sånn dropp! Åh, nesten! Åh, er det mojito? Nå har jeg møtt deg in real da, men så gøy, jeg abonnerer på deg, Line. Og nå vil jeg ikke at dere som ikke blir abonnert på, holdt jeg på å si, for jeg vet at det er mange som er i den alderen hvor ting er urettferdig, så vil jeg bare si at jeg kommer til å abonnere på de som er liksom rundt min egen alder, og de som er litt eldre, for det er gjerne materialet jeg selv finner nøye av å se på. Joakim Gaming er neste ut. Jeg prøver å se... Jo, jeg tror det er han. Det ser ut som det er han på Instagram, hvertfall. Ok, jeg vil se hvem er den beste fidget spinner. Jeg har da 3 fidget spinner her. Som dere så på starten av videoen. Ja. Vi skal i hvert fall ta en fidget spinner video akkurat nå. Så det ble næs. Det ble næs. Så lett å starte this. Du minner meg med en yngre versjon av Murdrox i utseendet ditt. Ja, vi har da det første, det er da The Galaxy Fidget Spinner. Fancy. Åh, jeg likte den gullgreia der. Ok, neste da er da min gull Fidget Spinner, den fikk jeg på litt siden. Så... Nice, mann! Jeg ser at du ikke er så jævlig aktiv. 7 måneder, 5 måneder, bla bla bla, men det kan ha sine grunner til det. Man trenger jo... Man kan jo være med å drive med YouTube selv om man ikke laster opp så ofte som meg, fordi man ikke har noe annet å gjøre enn å laste opp videoer, fordi man har ingen venner, og man har ikke noe liv. Nei, men kult, Joakim! Jeg synes det er gøy
at gutter følger med på kanalen min. Og så tenker jeg at vi skal sjekke ut lille frøkna som har den Instagram-brukeren her, som er en av de morsomste fanbrukerne jeg har, synes jeg. Hun lager og bruker tid på å lage morsomme edits, så jeg bare... Og hun er så søt! Jeg har sett på flere av livestreamen hennes, og hun minner meg så om meg fra når jeg var liten. Hun har litt ADHD, hun er litt sånn... Jeg synes hun er dritsøt. Fun fact om meg, den vil jeg se. En veldig rar igjen. Det er greit. Så tenkte jeg å gå... Kjøl fun facts om meg! Se, det er som å se meg, bare sånn 10 år yngre. Let's... Nummer 1 er at jeg var liten, cirka 2 år, så tok jeg hull i øren. Hun er fra Kristiansand, stemmer det? Jeg elsker Kristiansand-dialekten. Kristiansand er min favorittdialekt. Nummer 2 er at jeg var liten, så elsket jeg bolle. Men jeg kalte det for bale. Bale. Ja, hun er så søt! Men jeg var bare liten da, så... Nummer 3 er at jeg er alene hjemme, satt på musikk, danser rundt og bare... Ja. Du er så søt, Linnea. Jeg abonnerer på deg, bare fordi det er du. Og så skal vi sjekke ut Ramon, og Ramon, ok, nå vet jeg ikke om man kan skrive, ja, jeg har skrevet før, ja. Men grunnen til at jeg vil vise dere han her er fordi han har akkurat startet med YouTube, og jeg vil gi han en liten push. Han er sinnssykt morsom. Han definerer seg ikke nå som en YouTuber, fordi han er jo artist, og han er jo stor på andre områder. Nå ser det veldig feil ut. Nå ble det litt rart, skjønte jeg. Men han er jo artist, han har vært med på Idol og Stream og The Stream eller hva faen, og ja. Så, men den videoen her anbefaler jeg dere å se, for den er så bra. Hallo alle sammen, jeg er Ramon, og dette er min første video. Jeg må bare beklage for det der. Det er et eller annet naboene mine, om de knuller i high speed, eller om de driver og borrer noen greier, det vet jeg ikke. Fuckings irriterende er det i hvert fall. Prøv å bare drite og legge merke til det. Dritfett! Altså, jeg har lenge hatt lyst til å starte med YouTube, men jeg vet ikke helt, men sorry, jeg er veldig dårlig på voiceover. Men... Det fikk jeg sjokk. Hallo, hva er det som skjer? Skal han finne på mer? Få mer oppmerksomhet? Åh nei, dette er cringe, men jeg ler. Han er så lite fet. Hold deg til musikk, snap og la YouTube få være i fred. For du er jo allerede på... Facebook. Ja, men de er jo helt utdatert. Insta. Ja, men alle har jo Insta. Snapchat. Ja, men det er jo superpraktisk hvis du liksom... Tinder. Ja, men jeg har lyst på kjæreste da. Vogue. Nei, jeg har ikke vært i Vogue. Ikke enda. Ja, uansett, men... La oss bare take a deep breath her og se Photoshop-skillsene er på plass. Bra jobba, Ramon. Ja, uansett, men det jeg mener å si... At alt jeg vil er å bli... En YouTube-kjendis. Jævlig bra jobba, Ramon. Jeg vet at du har fått presse på deg nå, at folk forventer like bra redigering og så videre. Men fuck det! Gjør det fordi du synes det er gøy, og du trenger ikke... Altså, det er bedre med en sånn video å sitte og jobbe på den i en uke enn sånn når du gidder og når du har lyst, for da blir det jo en sånn video, ikke sant? Så yes! Alle må inn og abonnere på Ramon. Han er... Hilarious. Fuck det, Ramon, nå har jeg det på hjemme. William Rustad. Turn down for what? Turn down for what? Hei, folkens. Jeg er William her, og vi skal på kino. Jeg har liksom det, eller... Nei, men vi som er vi... Oss, hei! Hei, vloggen min. Det gjør noen greier på Mac-en min.
Og da iMac, fy faen heller. PC-en og sånt til alt så flott, og så det masserer den ordentlig, men det er jo fint. Altså, være med gamer og 48 tastaturer og skjermer og harddisker og alt mulig. Og her da, Xboxen min, liten setup-video. Jeg har en liten setup-video. Så det mange som egentlig i en andre skjerm, så hun... Turn down the box! Når vi knipser, så er vi på kinoen. Oi! Wow! Ja, jenter, her har dere en liten sukkerklump. Gå inn og følg den. Ok, hun jenta her har jeg sett har skrevet en del om at jeg skal sjekke kanalen hennes. Hun heter Tale Tot. Og hun møtte jeg på, tror det var Tusenfryd. Hun er kjempekul. Nei, jeg møtte hun ikke på Tusenfryd. Jeg møtte hun helt random i Oslo, tror jeg det var, sammen med en gjeng andre småtasser. Åh, Tivoli, jeg elsker Tivoli. Ikke ta sånne karuseller. Dritkult tale. Du har jo faen meg 3500 mennesker da, som følger deg. Det er jo veldig bra, Eva. Nora Issa, skal vi se på. Og hun sa at bildet med hundefilter var hennes kanal. Da er det den her da. Historien om den rare syngefuglen meg. Spennende. Selvfølgelig så gikk jo kameraet mitt om for strøm. No the struggle. Da må jeg synge på nytt. Åh, du må synge på nytt, så vil jeg si at du sang. Men så... Nå sier kameraet ditt om for strøm. Åh, ja, ok. Jeg kan ikke se den videoen, for da får jeg copyright. Ok, vi kan ta den her da, overnatting. 10 sekunder da. Oi! Happy llama, angry llama, dancing llama, flying llama, surprise motherfucker llama. Det var kjempesøt. Next up, Markus Huseth. Jeg vet ikke om det er... Det er sikkert deg, tror jeg. Håper jeg. Hvorfor ligner dere ikke på dere selv på bildene? Jeg håper det han. Jeg drar til Sakinotos. Det er ikke han som har dårlig kvalitet på videoen sin. Det er jeg som har jævla fucka nett. Det er sagt. Noe å forvente. Det er litt smart da, at man har sånn i starten av en video, at man liksom, det her kommer til å skje, liksom. Og vi skal vlogge. Og jeg kom i går, men var for sliten til å vlogge i går, så da starter vi vloggen i dag. Skal være her til tirsdag neste uke. Det er bedre min vise, forresten. Men nå har vi badet, og det er midt på dagen i andre dag. Og vi skal spise lunsj. Åh, sykt! Fy faen! No diving, og det første han gjør er å gå og dykke. Drittunger, ass! Kult, Markus! Fett! Du virker som du har gjort dette før, eller lenge, måtte jeg på se. Jeg liker videoene dine, og du... Du fanger blikket mitt. Du er flink til å... Altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men du holdt kamera på en bra måte, og du... Ja, det var morsomt å se på videoene dine, da. Bra jobba! Og du var kul! Morning Routine Parody, ja! Håret. At jeg hadde kort hår, så hadde det sett sånn ut. Det der er så jævlig sant. Hvorlig.
Det er å skjønne meg alt for ofte. Kirsti, det her er spot on. Fortsett med det, det var jævlig gøy. Og så tar vi siste her, hva skal vi ta? Smaker på Sour Patch Kids, det er gøy. Hallo, velkommen til ny video her på kanalen min. I dag så er jeg med meg Gina! Og i dag så skal vi filme at vi smaker på Sour Patch Kids. Jeg har kjøpt tre forskjellige når jeg var i Sverige. Da starter vi med den røde. Er du klar? Du synes ikke den var så sur? Jeg kjenner litt her. Hva er det smaker? Ja, nå er seier. Kjempesøt. Og jeg liker håret ditt. Det var kjempekult. Det var det jeg rakk for i dag. Jeg beklager for at jeg ikke fikk ta alle, men som sagt så var det veldig mange som meldte seg på. Men jeg lover å fortsette med det her, fordi jeg elsker å se dere og bli mer kjent med dere. Jeg ser nå at jeg har hittet 7 millioner avspillinger på kanalen. Det var gøy! Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!